Verdigrunnlaget vårt forteller hvem vi er og hva vi ønsker å gi speiderne gjennom vårt speiderarbeid. Speidermetoden beskriver måten vi jobber for å oppnå dette. I denne videoen skal vi bli bedre kjent med verdigrunnlaget og speidermetoden. KFUK-KFUM-speiderens mål er å fremme og drive speiderarbeid for å hjelpe barn og unge til å utvikle en kristen tro og oppdra dem til ansvarsbevissthet, selvstendighet, samfunnsmessig engasjement, mellomfolkelig forståelse og respekt for naturens verdier. Formålet vårt kan ses på som det stedet vi ønsker å komme, mens verdiene våre og metoden er det vi bruker som kart og kompass. Både speiderarbeidet og speiderprogrammet vårt bygger på fem verdier: kristen tro, fellesskap, personlig utvikling, friluftsliv og samfunnsengasjement. Verdiene sier hvorfor vi gjør noe, mens speidermetoden hvordan vi gjør det. Vi skal nå se nærmere på speidermetoden. Speidermetoden består av 9 punkter, hvorav alle henger sammen og utgjør sin del av helheten. Når du som leder planlegger aktiviteter og turer, må ikke alle delene av speidermetoden være med i alt dere skal gjøre, men du bør tenke at et godt speiderarbeid over tid bør ta for seg de ulike punktene i speidermetoden. La oss gå gjennom punktene. Når nye medlemmer tas opp i deres gruppe, avlegger de sitt speiderløfte, hvor de lover å leve etter speiderloven. Punktene i speiderloven viser hvordan speidere ønsker å fremstå og hva vi strekker oss mot. Senere fornyes speiderløftet når de går over til en ny arbeidsgren. Speiderløftet og speiderloven bidrar til å skape identitet og tilhørighet. Speiderne jobber sammen i mindre grupper som kalles patruljer. Samarbeid, respekt og fellesskap er viktige deler av patruljelivet. På møter og turer utvikler patruljen seg sammen gjennom felles opplevelser og utfordringer. Speiderne lærer å lede og å bli ledet av jevnaldrende. Grunnleggeren av speiderbevegelsen Baden-Powell har sagt at patruljesystemet er ikke én måte å drive speiding på, det er den eneste. Hver enkelt speider skal få utvikle seg på sin egen måte og i sitt eget tempo. Det er viktig at du som leder legger til rette for at speiderne kan få ta en aktiv rolle i egen utvikling, og at de får utfordringer som er tilpasset deres alder og modenhet. Det er morsomt å få til noe man har jobbet og strevet for lenge, men det er også viktig å huske at motbakken ikke må bli for bratt. Speiderne skal oppleve at de er del av en større helhet og sammenheng. Symboler og seremonier brukes som rammer rundt speiderarbeidet for å skape identitet og tilhørighet. Skjerfets farge viser hvilken enhet speideren tilhører, mens patruljebanneret viser stolt hvilken patrulje som kommer gående. En seremoni er en høytidelig handling som brukes for å markere noe speideren har oppnådd. Det skal føles spesielt å ha tatt sitt første merke, oppnådd en grad eller å bli tatt opp i neste aldersgren. Seremonier kan også være å samles til spesielle opplevelser, sånn som flaggheis før frokost og leirbål før legging. Speidere hører hjemme i naturen. Naturen brukes til lek, læring og samarbeid. Som speider er man ikke ute bare fordi man liker det, men fordi at det å ferdes i naturen hjelper oss å vokse som mennesker. Når du tar med deg speiderne i et annet miljø enn det de er vant til, må de bruke kreativiteten og ferdighetene sine på nye måter. Det er mye å lære ute i naturen, og læringen foregår i alt fra små turer i skogen, på kanopadling, bevervandring og toppturer. En speider skal kjenne og ta vare på naturen. Lek har en sentral plass i speiderprogrammet og brukes aktivt i læringen. Vi har alle kjent hvordan en lek kan utfordre oss til å være gode vinnere og gode tapere. Leken er en trygg arena hvor speiderne får uttrykke seg og samarbeide. Gjennom lek utvikles speidernes konsentrasjonsevne, rettferdighetssans og fantasi. Og ikke minst får de løpt rundt og brukt kroppen. Å utvikle speidere til aktive verdensborgere er speiderens grunnidé. En speider skal lære å ta ansvar og bidra i både lokalmiljø og globalt. For eksempel når deres gruppe deltar i global aksjon, får speiderne forståelse for andre, forskjellige kulturer og verdenssituasjonen. Du som leder kan hjelpe speiderne til å bidra for andre mennesker og naturen gjennom aktiv handling. Learning by doing betyr at speiderne lærer gjennom å prøve ut og gjøre ting i praksis. Når speiderne lærer gjennom opplevelse og refleksjon, får de mulighet til å teste ut hva de kan, prøve, feile og lykkes.
La speiderne lære hvordan de skal bygge ting av trestokker og tau, padle kano, klatre, leke, lage mat på båt og sove under åpen himmel sammen med venner. Speiderne skal ha både innflytelse og påvirkningsmuligheter. Dette kan være alt fra hva som skal skje på møter og turer, til å lede sin egen patrulje eller å delta på gruppeting. Basert på erfaring og modenhet skal de unge lederne få mulighet til å ta avgjørelse selv, mens du som voksen støtter og veileder. I KFUK-KFUM-speiderne skal de unges mening bli hørt, og barn og unge skal få delta i demokratiske avgjørelser og oppleve å være en aktiv del av beslutningsprosesser. Formålet vårt er vårt felles mål som forteller hvor vi skal med speiderarbeidet. Speidermetoden er en ledestjerne som viser vei for å drive et godt speiderarbeid.